Sånn. Ja. Da var det kveldsturen igjen. Ettermiddagsturen, unnskyld. Ja. Se. Jeg sier bare minisyden Trondheim. Minisyden, ja. Men det er jo det. Kan vi skrive 10 i chatten 2020? Så er det grønt og godt. Det er sommer, hurra! Går bare i shorts og t-skjorta. Men så nabodama har varmedress på seg. Her ser jeg buksa og genser. Tenk dem seg. Ja. Det er sikkert turist. Ja, 10.6.2020, ja. Mens oppe i Isbjørnland så er det kaldt med 8 varmegrader. Ja, du kan gjerne si. Ah, eller what? Mm. I morgen når du har bursdag, ja. Så fyller tanta mi 70 år. Det er skønt i morgen. Fy faen, det er jo bra. 70 år. Ja, men da er det jo greit at man har bursdag sammen. Både jeg og hun da. Kan jeg lakke rundt? Den Ja. Skal vi se, bare få... Sjekk det treet. Fy søren. Se... Det er jo ikke rart. Det er litt.